Hei, dette forskning til folket, populærvitenskapelig teater. I dag med en hjemme ifra stuen-utgave om koronaviruset. Lurer du på hvorfor helsemyndighetene ber oss om å vaske hendene med såpe og bruke sprit? Hvordan påvirker det viruset? Jeg den piggen som viruset bruker for å kunne komme seg inn i cellen. Og jeg har en bestemt form som passer akkurat til denne stolen som tilhører cellen. Men hva skjer om jeg forandrer form, slik at jeg ikke passer til denne stolen lenger? Når jeg, piggen, får helt feil form, så kan ikke viruset komme seg inn i cellen, og derfor er det heller ikke laget viruskopier av seg selv. Slik at når du vasker hendene dine med vann, såpe eller antibac, da blir jeg helt forkrøplet. Og det er bra for deg.